For oss på Helgeland så det jo sånn at vi leverer globalt. Vi har et stort nasjonalt industrielt kluster på Helgeland, spesielt i Sandnessjøen, Mosjøen og Moirana, med ingeniører, fagfolk som har bygd innenfor en leverandørindustri i mange år. Vi bygger deler direkte til Ærfugl og Åsta Hansteen og Johan Castberg i dag, og det her har vi gjort over mange år, og vi leverer ingeniørtjenester i verdensklasse, ikke bare her, men også globalt. For oss betyr det kjempemye. Det har gitt store ringvirkninger over mange år. Det er mange som er ansatt både direkte i oljebransjen, men også spesielt i forsyningstjenesten. Det har gitt oss mange arbeidsplasser gjennom mange år innen leverandørindustri, innen forsyning, logistikk, tjeneste, servicetjeneste, ikke minst hotell, fly. Så vi ser jo de direkte ringvirkningene hver dag. Det har vært en fantastisk del av en reise å få lov å være med på.